Ja, nok et Sarpsborg-liga-stevne er ferdig. Her stevne 2 i Larvik. En fantastisk arena. En fantastisk forening som har virkelig stått på. Vi har jo vært her før, og Larvik Sarpsborg-forening gjør det igjen. De står på her sent og tidlig for at vi skal få en flott opplevelse. Vi som arrangører har hatt det kjempegøy, og jeg er helt sikker på at seilerne som har fått 10 flighter har hatt det utfordrende, men veldig, veldig gøy her rett utenfor Kulturhuset. En fantastisk arena som jeg er helt sikker på at vi kommer til å komme tilbake til. Vi har hatt noen spennende seilaser, og til slutt så var det i Eliteserien BI som stakk av med seieren. De har blitt ufattelig gode. Det er tydelig at de seiler mye hjemme. De har seilt Champions League. De er ikke alltid først ut, men de er veldig ofte først i mål, og det er kjempegøy å se på. Vi har Tønsberg på andreplass, et lag som ofte er med, ofte vinner, og de er ikke noe unntak her. Så det er også gøy å se på. Og så har vi til slutt Åsgårdstrand, som er kanskje en av de mest kjente seilforeningene som med tanke på å vinne i Sarpsborg-ligaen, fikk en tredjeplass. I første divisjon så har vi jo KNS, et lag som har seilt jevnt og trutt. Både i Sandefjord og her har de seilt kjempebra og kroner det med å vinne Larvik-stevnet. På andre plass så har vi NTNU Seiling 2. De har jo også et lag i Eliteserien. Der er det masse punch og masse vinnervilje, og det tror jeg vi får mye igjen for og tar en veldig fortjent andreplass. På tredjeplass så har vi Molde Seilforening. Egentlig ikke vært oppe og nikka så veldig ofte, men her så har de virkelig seilt godt. De har heller ikke vært alltid først ut av blokka, men veldig, veldig tidlig i mål. Så en kul greie. De har jo en del båter i Molde, så det er tydelig at det er et godt miljø der oppe. Så det er egentlig bare å si takk for oss. Takk til Larvik, og så gleder vi oss masse til å se alle sammen i Florø om noen uker.